Ok, så jeg har bestemt meg for å begynne å lage litt videoer på norsk også. Vi er nå ute og går tur i det her fantastiske bygda jeg bor i. Og jeg tenkte jeg skulle ta dere med på denne turen. Det er litt rart for meg å snakke norsk på kamera, men vi får den vel til på et vis. Og skulle det være noe som du ikke forstår av sånn som jeg prater, så må du for guds skyld bare spørre, for jeg skal nok alltid klare å skrive det på bokmål. Men å prate bokmål, det gjør jeg ikke. Jeg er nordlending, og sånn er det med den saken. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere litt og hvordan det ser ut her. Så vi har altså... Her nede har vi Alsvåg. Det der som jeg bor. Og det her er liksom en tursti. Inn der så går vi opp til den gamle slalombakken som er oppi her, og der kan du gå rundt. Og så kan du gå helt opp på fjellet her. Hva skjer det? Her oppi. Og så kan man vist nok gå rundt hele greia der. Men det har ikke jeg gjort. Jeg har vært oppe i slalombakken og holdt på å drepes. Jeg er ikke vant til å gå tur, og jeg er ikke vant til å gå høyt. Og ja, jeg har høydeskrekk, og det var forferdelig. Det var helt grusomt. Men en veldig fin tur den som vi går på nå. Og dere hører kanskje jeg har en liten Pia i vogna her. I land med meg. Så ja. Så nå skal dere få se litt av det her turområdet her. Her har vi liksom veien. Så vi går på. Jeg håper det at vin ikke er for grusom til dere, men ja. Dette området her, det er faktisk en utmark. Så her er mye sauer om sommeren. Og det er veldig viktig akkurat her som vi er å lukke portene når man går gjennom dem. Hvis ikke så har halve Alsvåg sauer i hagen. men i alle fall så det er utrolig fint her, og det er så utrolig fint og stilt og rolig å gå her. Eller jeg personlig bruker å gå denne veien mest, som er imot gamle slalombakken. Fordi at den andre veien som går opp til det gamle vannverket, den er veldig trafikert. Altså det er mange som går tur her, og det er mange som bruker den ruta her. Jeg bor i... Jeg vil si verdens vakreste område i Vesterålen, eller så jeg vil si jeg bor i Vesterålen. Plassene her er helt fantastisk. Jeg er selv veldig glad i hjemplassen min som er Bø. Men det er greit her i altså. Det er en grei plass. Og ja, jeg trives, men det er ikke det samme som å være hjemme, det er ikke det samme som å gå i området som man gikk i som unge og sånt. Det er ikke det. Men ja, jeg liker bygda, jeg liker plassen her. Og vi begynner å være her i hvert fall en stund til. Så får tiden vise hvor man får arbeid og hva som skjer. Og, ja. Men i beste rollen der blir jeg være her. Jeg vil ikke vekk herifra. Det er bare tre plasser som... Det er aktuelt flytting, og det er hjem til Bø, eller så det blir værens her i Alsvåg, eller så er det tilbake til Holmstad. Rett og slett fordi at det her er her jeg hører hjemme. Jeg har en sønn på 12 år som har byttet skole nok. Han trenger ikke å begynne på noen ny skole igjen. Da får han heller flytte hjem, eller tilbake til plasser der han har gått på skole før og har kjent folk. Jeg har en veldig høylytte her nede i vogna. Men ja. Nei, så det, jeg tenkte at det var noe greit å begynne med en sånn her video. Så kan jeg fortelle at jeg er snart 33 år gammel. Og jeg er litt sånn overalt. Jeg gjør det aller beste. Jeg er fullpakket ADHD. Jeg har angst og depresjoner. Og jeg snakker gjerne om det. Det er ikke noe for min del å legge skjul på, fordi at jeg synes at hele verden bør bli litt mer åpen om at det finnes mer mellom himmel og jord når det kommer til syken vår enn
det som veldig mange andre skulle tro. Så har jeg to unger. Jeg har en på 12 år. Og så har jeg en liten Pia som var 2 i april. Og så er jeg gift med han herrekaren. Han er i mine øyne verdens mest tålmodige mann. Og har holdt ut med meg i 2 år. Ja, vi har jo vært gift lenge, men det er 2 år siden ting endret seg. For å si det sånn. Og han har vært der. Han har ikke foren. Han har kjeftet litt mye. Det skal han ha. Han har flekk og kjeft. Men vi kjenner overens. Og det... Jeg setter så stor pris på å ha han i livet mitt, for det er han som har holdt meg oppe og ikke latt meg sige helt ned i ørma, sånn som jeg gjorde sist. Han forstår og han respekterer hvem jeg er og hva jeg har gått gjennom, ikke minst. For jeg har en ganske, ja, en ganske lang bakgrunn, vil jeg si. Men jeg tror dette er nok for denne gangen. Jeg skal ta og vise dere det siste ut av her som vi har liksom veiskjellet, hvor man kan gå forskjellige veier, og så skal jeg ta avslutt. Her har vi liksom opp den veien, her går vi opp til det nye vannverket. Det er bare en liten pestbette oppover, men det er tungt for meg som ikke er vant til. Og så har du rett frem her, så går du til det gamle vannverket. Og ved det gamle vannverket så er det veldig fint. Det er fint område. Åh, sorry. Fint område å sette på, og alt sånt der. Så det var egentlig alt jeg hadde til dere for i dag, så ha det, vi ses snart.